Vi vender ryggen mot dommerne, fremdeles i line-up-posisjon. Så vender vi front mot dommerne igjen. Så går vi da rett på de obligatoriske poseringene og starter med dobbelt biceps. Lat spread. Brystarm, valgfri side. Så vender vi ryggen mot dommerne og gjør en dobbelt biceps. Lat spread. Triceps, valgfri side. Og så til slutt tar vi da mage, lår. Takk skal dere ha, gutter. Da gjør vi som i de foregående klassene. Dere tre første her trekker en liten skritt tilbake. Og så kommer dere tre over her. Følger du på, og så fordeler vi dere tre stykker på denne siden av krysset, og så kommer dere andre litt over mot venstre her, og så kjører vi i gang igjen. Dobbel biceps. Let's spread. Bristarm, valgfri side. Så vender vi ryggen mot dommerne og gjør en dobbelt biceps. Lat spread. Triceps, valgfri side. Og magelår. Takk skal dere ha, gutter. Da tar dere tre nærmeste og trekker det lille skrittet tilbake. Så kommer dere tre over her hvor dere sto i første omgang, og så rusler dere tre bort der hvor dere sto i første omgang. Da regner jeg uten videre med at dommerne er sånn noenlunde fornøyd, så da tar vi ett minutt pause. Thank you.
127, Petter Ege. Music. Fra Team Citygym med startnummer 128, Bård Grangstad.
Takk skal du ha, Morten. Da har vi en mann til I denne klassen, kommer fra Team 24 Fitness, har startnummer 133, Joakim Pedersen. Prosedyre med nummer 5, som denne gang ble Kjetil Feba. Nummer 4 denne gangen, Petter Ege. Så gjør vi da litt ekstra ære på de som skulle ha vært på pallen, som dessverre ikke kom med denne gangen. Nummer 3 denne gangen, Bård Grongstad. Nummer 2, Joakim Pedersen. Det betyr det at vi har en junior Norgesmester som heter Morten Vedøy. Okay, gutter, da kan dere få lov å rusle av.